å si dette. Det høres så klisset ut, men... Jeg vet ikke, jeg bare føler jeg har møtt kjelevennen min, da. Ja, men jeg gjør det. At jeg, selv om vi på en måte er veldig ulike, så funker vi jo så bra sammen allikevel. Mm. Gjør det. Så hyggelig. Så hyggelig. Ja, men jeg mener det, så er du så snill. Jeg, bare, det som jeg, jeg føler på mange måter at jeg har kjent deg hele livet. På en eller annen rar måte. Ja. Petter gir mye av seg selv til meg. Altså den positiviteten og den gladheten som han har, det gjør at jeg føler meg veldig sånn rolig og glad, og det føles så godt. Nå ser du nesten ut som du bærer meg, Vendela. Kanskje jeg later som og sier, kanskje jeg sier sånn hyggelige ting bare for at du skal komme nærmere, og så bærer meg så jeg skal orke å komme meg gjennom løypen her.